Jeg heter Benjamin. Og jeg heter Simon. Og dette rallybilen vår, Knut. I 2015 realiserte vi guttedrømmen vår ved å begynne å kjøre rally sammen. Vi jobber som journalister og fotografer til daglig, og den erfaringen vi får der, den bruker vi til å gi dere et helt unikt innblikk i vår hverdag sammen med Knut. I hverdagen så bruker vi mye tid på å lage underholdende innhold til deg på sosiale medier. Og i den anledning vil vi satt kjempepris på et lite bidrag fra deg, slik at vi kan fortsette med det vi gjør. Skal vi krøn, hold mitt! Bra! Ettersom toget for å bli verdensmester har gått for lenge siden, satser vi i stedet på å gi deg historier med humor, glede og bunnløs jovial stemning. Og det blir enda morsommere om du ønsker å ta del i det ved å bidra med en aldri så liten slant. Eller et par millioner.